Da skal vi lage det mest kjente av alle ballongdyr, ballonghunden. Det er en veldig viktig figur fordi den danner utgangspunktet for mange andre dyr som er enten helt like, bare med litt andre proporsjoner, som vi skal se flere av, eller med små variasjoner i ben eller hode eller kropp. Så det er et viktig utgangspunkt. Ok, vi har en ballong som mangler en 10 cm omtrent på å være fullt blåst opp. Med hunden er det stor tilgivelse for forskjellig størrelse og blåsthet. Man kan rett og slett tilpasse ganske mye underveis. Vi starter med å lage en boble på ca. 7,5 cm. Og alt skal så godt som, med unntak av kroppen, være 7,5 cm. Selvfølgelig kan man gjøre endringer, men det foretrekker jeg. Da er det lett å måle. Først lager vi tre bobler. 1, 2, 3. Og boble nummer 2 og 3 tar vi og låsebretter. Presser sammen og vrir ut. Lager vi en ny boble. Og enda en boble. En boble til. Som dere ser, så måler jeg de boblene som skal låsebrettes, måler jeg mot hverandre, sånn at de blir så nærme som mulig. Altså tre bobler til. Igjen i denne sekvensen, boble 2 og 3, låses sammen. Da ser dere at vi har snute, ører, hals og labber. Og her kommer altså kroppen og etter hvert bakbenene. Og da vet vi at bakbeina skal, og hale skal være like mye store som frambeina. Og da kan vi anslå hvor mye vi vil ha igjen til hale og hvor mye vi vil ha igjen til kropp. Så nå lager vi litt stor, god kropp. Lager bein som er ca. like store som forbeina. Og låsebretter de. Og halen kan man gjøre hva man vil med, om man vil presse ut i tuppen eller prøve å forme den litt og gjøre litt sånn, eller om man har flere muligheter. Der har vi en hund.